Og da går vi videre til representant for sikhisme, Tony Bansi fra Gurdwara Sikh Center. Takk for invitasjonen. Slik at jeg fikk vite I går at jeg skal snakke på det temaet, og eventuelt det pandemi og sykdom, ikke sant? Og hvordan vi ser på hvordan vi skal takle disse situasjoner da. Først og fremst, slik at kanskje alle oppdatert, det per dags dato, det ca. 40 millioner som testet positivt med koronavirus, og det ca. 1 million mennesker som dødd på grunn av den viruset. Og så eventuelt vi skal se på hva forskjell på sykdom og pandemi. Sykdom kan også være sånn at det ubalanse I kroppen, sinnet og kroppen. Og eventuelt forskjell på sykdom og pandemi at pandemi går over nasjonale grenser, og det smittbar. For eksempel hvis vi ser på kreft kan være I flere land, men det ikke smittbar. Så det blir sykdommer, og det blir pandemi smittbar sykdommer som går fra et sted til andre sted. Og per dags dato, vi har så mye kommunikasjon, derfor det går veldig fort over til landets grenser. I gamle dager også, vi har hatt mange forskjellige pandemier og sånn, men hva forskjell på at hvordan vi skal takle en ubalanse I kroppen? I sikhisme, vi starter dagen med, ikke sant? Det står I våre skriftene, Gursikka jo sikh akaye, so palke uthar naam tyave, uddam kare palke parbati, isnan kare amritsar nave. Så det først og fremst, det eget ansvar, og det initiativ. Man skal stå opp tidlig på morgenen, og meditere. Og hvorfor vi mediterer? At vi alle en. Det ikke noe forskjell på oss mennesker. Det kun illusion. Vi tror at det forskjellig. Men vi alle en. Aval Allah nur upaya, kudrat ke sab bande, ek nur te sab jog upja, kon pale kon mande. Vi samme. Gobind, Gobind, Gobind hai. गोविंद बिन नहीं कोए एक सूत मन सत संस जैसे ओत पोत प्रभ सोई. It is just like they som en tråd, og gjennom den tråd vi samlet sammen. Men vi tror vi forskjellige. Og slik at meditasjon viktig til å se at vi kan respektere hverandre, og vi kan favne alle som oss. Derfor slik at det også står seva, ikke sant? At hjelpe de som trenger hjelp I form av mat, I form av fysisk svakheter eller kunnskap. Vi skal hjelpe dem. Og det skal vi ikke hjelpe bare I vårt eget hus eller I eget tempel, men man skal gå videre I samfunn og eventuelt videre. Ikke sant? Og så det kunnskap veldig vesentlig. Når vi sitter sammen med vår guru, Guru Parbrahm Eko. Guru for oss som Gud eller divinity. Og det ubegrenset, og vi begrenset I form av et menneskeform. Så slik at vi skal prøve å relatere oss til å lære mer om spirituality. Det vesentlig. Ikke sant? Og når vi lærer det, da slik at vi skal ha en balanse, en harmoni I kropp og sinne. Og når det blir ubalanse, da kan det oppstå problemer. Ikke sant? Og vi skal prøve, for eksempel med bevegelighet og sånn, vi ser på Sikhs historie, at første Guru Nanak, mellom 1469 og 1539, han har beveget så mye som jeg kan ikke finne noe eksempel I andre religioner. I det tidspunktet han gikk I 4 retninger fra India, fra Punjab. Første gang han gikk mot Midtøsten og tilbake.
Andre gangen han gikk mot Sri Lanka og tilbake. Tredje gang han gikk mot Tibet og tilbake. Ikke sant? Han gikk rundt til å lære alle at vi er én. Vi er ikke forskjellige. Og når vi begynner å skape avstand mellom oss og divinity, da har vi problemer. हमें दीर्घ रोग है, दारू भी इसमें है, कृपा करे जे अपनी ता गुर का शब्द कमाए. Så hvis vi ser den forskjellen mellom oss og divinity, da skaper vi problem i vår sinne, og sinne kan også reflektere i vår kroppens, kan du si, bevegelighet eller actions. Og så slik at det er vesentlig for oss å bevege oss mye og gjøre ting, men så man må også se på at så lenge vi beveger oss innen, kan du si, i hukum, da slik at når vi beveger oss i normale bevegeligheter, i dagens språk, jeg vil si fysiologisk bevegelighet, da er det stimulerende for kroppen og helse. Men hvis vi beveger oss utenom fysiologisk bevegelighet, da kan det skape en skade eller irritasjon. Og det er samme med sinne. Så lenge vi vil jobbe med at vi favner alle, og vi kan leve med, la oss si, kjærlighet, fred, ikke sant, glede, intellekt. Og intellekt, når jeg kommer på intellekt, det er veldig vesentlig at man skal skille mellom hva er sunt og hva er usunt. Hva er riktig og hva er ikke riktig. Egentlig, man sier det hukme under sabko. Slik at hvis jeg tar negativt og positiv ledning, da kan jeg få spark, eller kan du si at jeg kan lyse. Men hvis jeg tar negativ, så kan det gi spark, eller jeg kan få. Det er samme i kroppen, samme i sinnet. Hvis vi beveger oss utenom system, så vil vi få problem i form av kroppslige symptomer. Men hvis vi tenker litt, la oss si, sinne, irritasjon, sjalusi, da vil vi skape ubalanse her. Så det er viktig at vi lærer kunnskap, og det i vårt psykisme. Vi må meditere, og vi må komme sosialt sammen med andre. Og det er for eksempel i tempelet, det er veldig mye vekt på at det skal være sanget, slik at vi alle er samlet, og det gir oss litt balanse, både med sinne og slik at sosialt samvær også. Så slik at både bevegelighet, samvær og kunnskap er vesentlig. Så slik at med spising også, det er veldig viktig, hva vi spiser og hva vi ikke spiser. Og det står her i Gurbani, Baba hor khana khushi khwar, jit khade tan pidie man med chale vikar. At hvis vi overspiser, så er det også skaper ubalanse i fordøyelsessystem. Og det kan også lede til at kroppen må bruke mer energi til å hente seg i balanse. Og det kan også føre til sykdommer. Ikke sant? Så slik at det er balanse av at vi skal bevege oss, vi skal meditere oss og utvikle og leve i harmoni med andre, som kan gjøre slik at vi kan holde sykdommer, problemer, kan du si, på avstand. Og når det er pandemi og sånn, da er det veldig viktig at vi må ha kunnskap. Og i dagens samfunn vi ser at okay, man skal vaske hender, man skal holde avstand, man skal bruke munnbind og sånn. Ikke sant? De tingene er også vesentlige til å takle disse pandemier. Fordi hvis vi får kontakt med andre mennesker, og da slik at det kan spre seg raskere. Og det bør vi være flinke til å passe på det. Ikke sant? Jeg tror jeg har brukt min tid, eller? 1 minutt igjen, ja. Og jeg kan se for eksempel i historie, i sikh historie, i første Guru, han også gikk ut i Guru Nanaks tid. Det var også at han gikk til de folk som hadde leprosy, som vi kaller det kopper. Og da slik at de gikk til disse mennesker og hjalp dem, og slik at de passet på dem. Og slik at de var sett utenfor samfunn. Men i sikhisme det er også en gren som jobber med, de har skapt leprosy home i India
eksempel per dagsdato også, det er mange som har fortsatt kopper. Og slik at i sikh historie vi også ser i rundt 1500-1600 årstiden og sånn, da var det også en sikh-guru, da på det tidspunktet også i Delhi og rundt omkring, da var det smallpox. Ikke sant? Og smallpox, hva vi kaller det på norsk, det er jeg får ikke det navnet akkurat nå. Nei, ikke meslinger. Det er kopper. Ja, det er kopper. Ikke sant? Så det er slik at det var også der, og da var det også at de gikk aktivt til å hjelpe det. Selv om at en av 8. guru, ikke sant, han mistet livet til å hjelpe folk. Så for oss er ikke bare å leve i menneskekropp, ikke sant? Det er ikke bare det livet. Det er home, name nal विरोध है, home सब शरीर है. Den kroppen og identifikasjon med den kroppen kan også skape avstand mellom oss og divinity. Men det er vår middel, slik at jeg kan sitte her og ringe til hvem som helst med den telefonen, men det er kun en middel. Eller hvis jeg bruker bil, det er kun en middel. Ikke sant? Så kroppen er også en middel hvor jeg kan formidle beskjed. Jeg kan snakke gjennom tunge, jeg kan gjøre jobb mellom hender, men jeg kan bevege meg med bena og sånn. Så vi bruker den kroppen som middel, men hva er jeg? Det er sinne. Og mantu jyots rup er apna mool pachan. Og det er en del av Gud, eller en del av Gud, så lenge jeg lever i harmoni med Gud. Takk for meg.